Ja, velkommen hit. Takk for at du tok deg tid til å snakke med oss. Hva dine tanker om dette statsbudsjettet? Todelt. På den ene siden så det veldig, veldig mye bra. Ikke minst for norsk næringsliv. Både akuttproblemene en står i, kanskje særlig på Sør- og Vestlandet, men også veldig mye gode tiltak som bidrar til å forsterke alt det spennende som skjer når det gjelder omstilling, grønn vekst, grønt skifte. Så er det dessverre et statsbudsjettforslag som ikke svarer på åkans tids virkelig store samfunnsutfordring. Klimagassutslipp, temperaturøke. Det er dobbelt skuffende, for dette var også en av de bærende elementene i budsjettavtalen for 2016, at regjeringen har tatt på seg og forpliktet seg til lovt at de i sitt statsbudsjettforslag også skulle komme med aktiv bruk av skatter og avgifter, et grønt skatteskifte, som skulle bidra til betydelig reduksjon av klimagassutslipp innenlands. Så plusser og minuser? Det er det, og det er jo for så vidt ikke uvanlig, men det er klart det er jo et veldig stort minus. Sant? Stortinget kan ikke vedta et statsbudsjett for 2017, hvor det risikerer at det medfører økt klimagassutslipp, og sannsynligheten for det er jo veldig stor med det som regjeringen har presentert i dag.